explain which forskjellig ting. Bæði kristin og jötar og muslimar og deistar enda hinduar trykker på hann hér stóra ting sem hér gúten, hér spyrir óbeskrifleitt. Nægast som okkar heilig kan, nægast som umynda sig, eller skilja. Til enn sem er morgon, kan ég tjá fyrir nægum, þetta stóra. Það var enn skallæs Karlsaka, hann var ein mistrúbog út, som segir såleis, han segir at okkur stjan her úti, her bújar okkur som ótrúligt, eftir við skulle koma að kjenna það. Så också här ute bojar okkur otroligt efter okkur. Efter vi skulle komma att känna dem. Karsaka var en godlösning med en ateister. Och jag säger, man kan vara god när jag säger det här. Men det är också här ute som bara bojar efter att vi skulle komma att känna dem. Det är en stor god. Så det är folk här har känsla här är också här ute. Det är också största här ute. Hur ska vi komma till det? Vad är det för näka? Så hvor Gud? Eller hvert Gud? Og i Bibelen Gud det som atlastan. Gud atlastan. Og i Bibelen Gud det som omboar det som ævitt. Så til unga byrjan, unga enda. Og i Bibelen omboar Gud det som allvita, det som allt du gjør vita, allt bæg forstu nu til framtid. Og i Bibelen Umbar Gud það som allmátt og það som hefur allt vald til unga namur sem verður öður. Allt vald. Það fyrsta. Gud allast namur. Nú mögum að lesa ett vers úr Jeremías, profetnum. Og til Gud som här profeterar, gjögnum profet Jeremías, han sér såleis, han sér, er ég það bæst Gud nær vi, og ekki lett bústur, fær nekkar fjallse, sér han. Fær nekkar fjallse frá mér. Og så sier han, ennig ég og fylle himmel og jør, sier herren. Altså han sier, ég allastan. Og han sier, hver du fyrst, i sånne versen, og nærvira allastan. Men det meir enn det, ætti að Gud fylle allt. Men som ligger fyrir til Isaias profeten, jeg skal bare sitere den. Her sier Gud til at, han brukar myndet til, han sier, Ers ég skal spanna himmelen, altså ers ég som hafa spanna himmelen og stóra mig, altså það faktisk indikerar að hann er störri en allt hér som ég til. Ég meira enn universum, meira enn himmelen gjør. Fyrsta målspråk 1, jag läser vid att vi upphäver skapte Gud himmeljör. Och det är hebraiska malen, och det är liksom aldrig gamla malen. Jag ser åren i himmeljör, det är samma. Det ser vi bara till allt som är till. Allt som existerar, ända sol och mamma, allt som är till. Alltså Gud är allastan. Gud har skapt allt. Men helt enkelt hebraiska så ser det inte himmel, det ser himmelar. Himmelar. Så Gud upphavn skapte himmelar. Det kunne sige bare til stjørnehimmelen og atmosfærerne og den større himmelen, men hvis du lukker for en annen vers, her bok, etter 17 krønnerbok, her stender det såleis. Det et salmer som tåser, han sier, men ber dem til at Gud bor til menneskene og hjørne. Kan Gud bygge for nere, sier han. Og ta sier bare en tempe som han har bygget. Kan Gud bygge for tempe som han har bygget? Så står det, så sier han, Himlaner, ja, himlana, teka til ikkje, sier han. Det er mulig til det som tekstet seg på tilverja, til han sier himlar, til flere universer, ikkje bare akkar universer, flere universer, flere dimensjoner. Og det er en ekki viser for å si at det er mulig ekstera, nærmest et oendelig tal av universum, ikkje bare akkar, men massar av dem, vi vet ikke ordentlig. Men akkur tøyr på at hér nekkur universer til, nekkur alheimar, dimensjoner, og tås er eisen andaheimen, og tås er æra verir og tykner og veldir og alt mulig annars som eisen, ikkje kunne forklare og ymynda okkur.
Svo ætla Guð allastjána, men. Ætla allastjána kan ekki rúma Guð, Guð større. Hvað þetta að prafa hann? Besta máti að forklara Guðubá, besta máti að lúta prikkur, það trúðu það. Lúta prikkur, hvað meina við það? Prófa ymmið það að prikkur hann bætt mjög ymmið þess að hann beskrifa jörna, þess að við byggfa hann, og bakgrunden þér universi sjálfst, og bakgrunden fulla á galaxum, miljardur á galaxum, hver galaxa við miljardur á stjöldum sólum, og hver stjöldum við flera planet, og hver planet við flera mann, etir og enda það mest, og metta það. Vi byggu oss prikkina, det gjør vi sjó, og fyrst lengt upp, og nú enda á bakgrunden som kemur til himmelen, og Guds sýtt er en stóra trón og ræver í við öllum. Hatta myndi som flest av okkur skal hefa á við sem ég gult og skapa, men hatt en skæmynd. Hatt en skæmynd. Prófi að umyndar að prikkur er hann umyndar allt som ég til, bæra prikkurinn. Ok? Öll universer, alla galaxer, anda heim, enda himmelen sjálfan som gult er. Allt som ég til, er úr jæst bridgjum, til kolossalt, sjá meitt, til nærum og endanett, melli ærra galaxum, massar dimensjónum, allt sem er til, allt sem eksisterar av tui og rund og tilveru, allt sem er til, allt sem eksisterar úr jæst bridgjum. Og vi låst jón en god fyndler, himmeligjör, god fyndler av bridgjum, til nånegft, til nånstørst. Men hver er god regler ved oss sånn her? Ja. Skal vi tage ordet Guds alvor, så er Guds selv bakgrunden. Guds selv bakgrunden. Og tilhører han er prikkeren. At her er han som vi tar ved å gjøre, at her er veldig han. Veldig god. Gud er mer enn alt. Det kunne ikke øymynda på noe, det kunne ikke fæta Gud. Gud er større enn tøy, Gud er meir enn tøy. Gud er større enn rømt, Gud er skapt rømt. Gud er større enn tilvera. Gud er skapt tilvera. Gud er større enn alt som er til. Gud er skapt til at vera til. Vi sier som vi sier Gud til at fossa den tjåmer, altså. Fast han sier til er og ønske, sier han. Til er og ønske. Skal jeg skal vite selv om sjål, så er det ønske. Altså noe mer, det knapt nok til. Gud mer enn til. Vi vet det til, men Gud mer enn til. Gud mer verre enn vi enn er og to er. Hadde du vært sånn, jeg har også sånn. Og så du spørte deg, hvor skal Gud i vår høver hava det tvil med også om det? Hvis Gud så stor, hvor skal han i høver ha omsorgen for kære med? Jag har inte brukt myndna mig, men som myndna för. Ta du kommer till en temo, och så tjärtlen från, du ska ta en temo, du känner inte. Ta väl till bevust att dräpa miljoner av bakterier. Okej? Bär till en temo. Och så där. Alltså bakterier har inte vire, vet du vad det är. Det betyder inte som helst. Du ska bära till en temo. Det är svårt att också. Och månader med lakon, på samma brett här, så är månader med lakon gott väl större. Hur ska gott vi behöver ha omsorgan för det här och mer? Vad är det på en tjur vitt i? Och det är att säga gott är stil, gott var evaluering. Hur lade gott att snära, gott att snära. Det var inte en läkare göd där i Allsvik som tog på gott vid ratten hela natt. Det er fullmående Guds sier. Et argument om hvor god det er, og hvor så god det er, hvor det er fra, og hvor det er rett. Men det er veldig gammel, det er gjennom en mening. Det er gjennom en mening at jeg ser det er rett. Dømmen, til den spørninger, så er det gjennom en mening. Hvordan skal annars skylde jeg gå? Til andre måter i eisen. Også det er at vi lever til en slags tve, flätar är tre dimensionella värld. Ja, hur har flött? Och så vill vi lite visa ner.
Þetta er allt sem þú kennir til, það flötverir. Og nú ekki meina að segja vittu að skrætt, það er ekki styrir enn trúi dimensionell verir, ok? Það er svo að þessu út. Nú segir, að það er ómögulegt. Allt er mögulegt. Allt er kennir til, allt er við lífið, við meit om til allt er bara flatt. Það er enn trúi dimensionell verir, það er fullkomna mögulegt, það er sjónt. Hvað er þetta? Þú hefur ekki út, þú hefur ekki sem að kama, þú hefur ekki upplega að kama. En það er tveitum við snemma vegar. Það er ekki mæningin að það fyrst að það er vegar að æstum vera. Þess að það flötta vera nýr. Men það er það sem við þig að hei, það er enn fimm dimensionell vegar, hvað er svo sagt. What? Það er það enn tútsjó dimensionell vegar, på það vera. Það er hvað er enn 62 dimensionell vegar. Jóna mæni það. Hvordan er hundra dimensionella verir? Nú byrjar orðlega að gefa það, að það er fullkomna mögulegt. En hvernig svo sé ég til einn óendalig dimensionell verir, utan enda. Wow, gótt, gótt, að það vilt. Ég kom ekki forklara eitthvað á innanlöfum hvað gótt er fyrir nekk. Það segist gúð er án hér, það skil ég að sjötta án, gúð er ekki bönn að tví. Og við minna þær forstúrjum, nútúr, framtúr, allt er samstóndis. Gúð ser allt samstóndis, þú stjáttu. Hann ser allt samstóndis. Það er ekki tví, gúð er ekki bönn að tví. Orðu segir þér, fyrir gúð er ein dagur og tilsnum ár og tilsnum ár sem ein dagur. Gúð er ekki bönn að tví, gúð er mæra tví, gúð er skap tví. Gúð ser allt. Samstundis. Gud er æstig allvitandi. Gud hefur allt og vita allt. Allt til að segja Gud veit allt om hvern vattropa, hvern blóðropa, hvert atom, hvern partikul, alla stjáni, allt og. Fólk sér tjáni hver mögulegt. Gud er allvitandi. Og David Konkurinn, han skriver såleis, et solmur på sjei fyrir fem, han sér, Herre okkar er stórur og veldur með þess að vit hans er að stendur ekki til að meta. Ég kom skilja hans að hans er að vit, að hann veit allt. Þú lýstu hann eitt, Gud er stórur, Gud er hann største, hvað ekki kann samanberast við Gud. Þú sér þá að eisne að stórur halvar, halvar herren, störleik hans reikir órannsaka, en þess að verður öfnum, Gud kann ekki rannsakast. Gud kan ikke skiljast, Gud kan ikke granskast til fullene fra mulighet. Så, hva er Gud? Ja, det her er Gud. Dette som Gud er. Gud er overansakende, Gud er overskrivelig. Gud kan ikke skiljast. Det faktum jeg sier Gud er av alt over, det ikke akkurat her som rører seg midten. Det var det først, det her gjør faktisk mening, eisen av wisdom. Det är svårt att tänka er. Det ser faktiskt mening. Det är stora som är upprungen till allt som är till. Det ger mening med spännande touch. Men så är svårigen, hvor är god? Att det är kvärt är god. Hvor är god? Det är det här som är. God är eisne, inte bara stor, men god är eisne personligare. Gud personlig. Du läser det Gud vill ting. Gud till han vilja. Gud är heilavur. Gud är rättvisor. Gud är gavur. Gud är kärlek. Du läser Gud är ljus. Och inte myskor i honom. Gud kan nästa ett liv först. Läsa det nästa. Gud är rejen. Gud kan döma. Han kan tacka avstånd. Läsa det. Att det kvar är god här. Och det som är gruppboken till det är att Jesus står och god, han gruper in till tog en jokkara tillvör. Han är där, han gruper in till suttjan till tog. Och David, han var inne för, så ser han sig åren här, han finns beskriva god som är skapt av oss. Han ser skapar sig, så ser han, han ser att god kvörar sig till att
at jeg menneske, at jeg kommer til ham nu. Altså, det skal jo, hvis du er så stor og måtte, av alle, hvor jeg hukser til så en person som jeg sier David. Han skylder på enkje, penger på enkje. Gud, er ikke så stor som han her. Det er veldig, han har ikke rydde røver. Gud, hvor jeg hukser til så en med. Han nevnt som David kjører fengt, at det får nekv. For da, han vet at det veldig lett. Nu kommer det som kanskje hever vilja tryggning her. Hvis Gud er alle valdante, og Gud er alle stjerne, og Gud veit alt, og Gud ser alt samstundes, så mest eist disse Gud-tren er okkur svekta og mye kontroll av støvene. Han vikta ministeriet. Gud er alltid kontroll av støvene. Kjort mitt kjell ut såleis. Gud er alltid kontroll. Det mest er at eisen tar ringting henta. Så du eisen hanna gjerra som hever alt valgt. Vi hanna gjerra som ser du fotla myndna. Du ser ikke fotla myndna alltid. Og ser det tar jo alt unger rem litt man. Alt ser modlöst ut. Man ser ikke alltid det fotla myndna. Heldig bare at det er ikke kontroller i støvende. Men så er det Gud som ser alle mentene, og som hever en plan. Tell oss ja, alt. Eisen tar rønt du kommer i løyvene. Det torfer. Det er Gud løyver tingene til løyv som er reale torfer. Ja, så er det løy nok ok. Du, han hever mentleggen, han er kontrollet. Ötlund, han är alla stjärnor, han ser allt, han vet allt, han ser allt som kommer fyrir sig, ötlund tydum samståndes. Och den stora mynden är hans mynd. Vi läser en där Paulus säger, Gud är han som viskar allt, det är rejsen. Han säger, Gud hever en plan, det är särsk kosmos, alltså universum, allt kommer fyrir sig. Gud hever en kosmologiska plan, det är kosmologiska planer i ötlund. Gud hever en atlan, och er pastor är allt i planen. Och tandbinden kan tro att döper, kan jag inte, om det tror att det är positivt, men i parka, alltså planen här som god arbetar i, det löter god rekontroll. Som jag hade taskat allt för behagligt, det är gods genetiskt allt för behagligt, men det är inte allt för såhär. Det god rekontroll mörker inte allt för behagligt. Jag vill läsa om vad Jesus började med fötter, Maria och Mudge, och de har flyttat till is better for the Bethlehem, so I'm weird on Egypta land, so I'm enter on a cross and enter Domfelder, or at Sviken, Sviken as an external. For the end of good dawn as a good shoulder. Good shoulder from the park as a plan there. Right? As a plan there, just there. One up to the other point as a beach here. Okay? So we put other up with now. Alltså det är mindsless. Han prövar att Guds shoulder blir parstig av sig sövn som bara fruttlar. Och vi drar många offer, men det är offer av sig sövn. Och Guds shoulder blir parstig av sig. Gud man shoulder uppleva. Vad nej och länd i idéer. Och det som läser vi. Vi går gott så. Och människan får vara för att löva det shoulder vi har skapat sig av sövn. Vi är inte robotar, vi väljer shoulderkant. Och vi är inte köra samfolk att livska värde och vi tar med alla som är. Och Gud blir parstig. Jag åker att söva. Jag har på så vidt välja att heimaren söva ska rådla. Och man själv tackar avläggande av det. Det var att Jesus kom och Jesus dög. Han blev parstig av åker att söva. Men Gud är kontroll. Det är riktigt. Gud är själv kontroll. Och att reisen är parstig av fundamentna. Och det är så god till att vi har skärpa. Jag ber dig om. Gud är vi har skärpa näka. Kosmologas, det är parstig. Altid, han er i kontroll. Gud er i kontroll til Jesus døyr. Gud er i kontroll. Vi tar ikke en jobb i nek. Det er bygget i nek. Og Paulus sier såleis, akkur om det han sier, altså, Jesus som gav seg selv av fire synder okkara, tider okkara søra, det er som vi skapa, synder okkara. For jeg bjerg okkara utrede som nuværende under heimen som
Hvor du sier den, sier som er, hvordan heimeren er vittles. Okkara gjør hvordan er ødel man skal er hvordan er vittles. Vi vet bare om okkara gjør, det kanskje lenger her, jeg vet ikke. Okkara gjør hvordan er vittles. Okkara henter. Okkara henter. Og han blir parter av ham, for Bjørn var kommet ut i ordet som vittlesen. Det gjør det med dødja. Og vi vet ryser opp. Men god til kontroll, kjenner han døyr. Han kan slå den ryser efter. Och ni som här har vid ägång till färgen som skapt i allt. Det är otroligt det som händer här. God vet ju kontroll till han viskar långt och nu i åka liv. Åka samfunn. Det är inget dömer. Men jag kan tänka att det är även en bön. Ta vi bier en kyrt hemma. Något som det. Ta vi bier en kyrt hemma. Det är största även det. Först. Titt jag allt i morgon. Men till tog Det tror jag att gröper god in till den här bilen. Alltså, spontant. Bättre. Och det här kallar mirakel. Och det händer till den här. Och det här måste vi trycka på. Det här måste vi fokusera på att god gröper in. Det är det första vänt som. Och det här det tror jag. Det här kommer att vara grundlig god till den här gröper in till den här bilen. Det här kommer att vara ting som vi tar oss alla god till. Det är synd kan komma i livet. Det är lagt annorlunda. Det är god för ena planer. Det tror jag gröper god inte som det yngsta. Det tror jag gröper in spontant. Tack att det är mirakel. Men du tror så gruper god in och han har hatt, inte bara vägen. Han gruper in kanske i den läggt långre. Långre tror jag. Kanske ett av vitt är av färden är från en dag. Jag har nämnt det här för sommar. Den nämnde kvinnorna för en stor del kvinnor. Ja, det var då vi var det tredje om att de kinesiska Maviska strue byrja igjen. Og jeg holdt det var bare en halv million kristne kina og i tredjene. Og det visste hvis Mao tikker iver, så vil det blåpe. Og det kristne kina bare å ta god om ikke at løyve Mao tikker valgt iver. I valgt noen. Det er bøn av god, ikke at man har grupe inn og stekker Mao. Mao tok iver kina. Det er jo 30 millioner mennesker. Kristen var slaktet. Mange har sagt det at god var passiv, god greip ikke inn. Kjøpte i bogen. Men vi så ikke bønene sverre jeg sett det. Det var over halv million kristen i Kina. Og det, og i det, sikkert det var 140 millioner kristen i Kina. Man har fint også at Kina var det neste kristne landet. Og i heimen. God gruper alltid, men ikke alltid akkurat har vi talt den gruperen. Han med syna tog. Han med syna planer. Og det som avvist, det er også en god og god er, jeg vet ikke hva han er, men han ser alt samståndes, han er spontan tog. Og en måte, gruper god alltid innspontant, for det er at du god ikke gruper han tog. Ja. God gruper er bare nu nå, et noe fjers år, for god er det akkurat nu. Jeg vet ikke tog, god gruper alltid spontant. För mig kan det vara lunchen, för god är det inte tog. God kryper alltid spontant, det var som det nu den tusen var. Men god kryper alltid spontant. Det är gott att vi inte upplever att god kryper spontant. Här och nu, jag ska läsa upp det, det är fantastiskt. Men Anna, vill jag säga god, Heil og vers og tilhøyre at jeg er med rakket, det er god, jeg er langt i gang til vi har skapet meg. Jeg er langt i parter av med rakket. Og det er køyre av vina. Og Tui Paulus når du skriver at alt sammen skal ta imot til gåa som elsker god. Altså, jeg måske bare skjer jo vi med her, jeg måske bare si her og dere, det er ferdig jøkt nå. God kan du bli spontant, men det kan være god ikke skulle bli spontant, men mens jeg har alt Samverskar time to go as a medskar god. Visst det? To live with a miracle. That chamber. Kanske ändå du färger ifrån. Fast det börjar. Dagen är kommet. To live in a miracle. God är gång vi att skapa något. Vi kan kanske mindre god när vi är som en stant under huggare. Han börjar med något som är ofta futsa. Vi tillgång med att han bryter han här. Och som han börjar nu till natt. Det är sort. Bråta och bytja och forma. Vi är ojast tillgång till bank nu. Men god till planer. God till att landa.
så logisk og stor partier av det. I livet og lyset blir rakt nå. Det tilgangene. At en dag så er alt fullfudget. Alt fullfudget. Jeg var så glad jeg kjente bare til denne rea diapers, men jeg begynner å gå til gang med meg. I partier av det. En av fire planen. Fullfudget. Og Paulus han er det finner jeg verset her, det er spørsmålet. Han sier her, et nokst til lokest. Han sier bare, om husal er fyllt i tøyene, fyllt i tøyene mer ikke bare etter. Det kommer en tøy til alt blir fullfødt. Ok? Jeg skal savne alt til alt i Kristus, alt og ene for enden og kjær. Det som i himmelen er, det som han gjør det. En dag blir alt fullfødt. Vi nu ser på August han tillhör han verden till detta vajdlandet. Vi inte ska ta givna en gång. Ach, det är något som jag ska förklara till det här vi som drukna och jag säger stora nerverna. Men det är en perfekt tillhör han. Det är god till något sutt enda mål. Det är det som han har skapat och det som han har hållit vid att skapa. Och om ändå är det naturligt. Vår pastor er oss nær. Vår pastor er oss nær. Jeg må sætte på støv og nedbænding. Vår pastor er mig. En nek langere mirakel. Som er godt. Som er godt. Og som en dag er fullfødt ja. Det skal endes ordre som sier som jeg citerer Janne. Minst til alt. Alt samme skal tegne med gode oss. Jeg skal godt. Når vi er det sider i morgen og to hever. Høyre god, kanskje du har så god at du løy frem. Du har med deg å oppleve god. Han vil oppleve god. Jeg minnes det var rett unger. Ikke en som fyllte Jesus etter, men jeg var fjerne hoks med det. Jeg har gjerne noe som, jeg kjennes det var god vær. God vær. Jeg minnes det fjerne kammeren etter søndag kveld, fjerne kammeren som er god. Jeg bygde god om å ombere oss, og sier, hvis du er her. Han sier, god, jeg vil si dødja. Dødja vil ikke ha min støve til orda. Jeg må gå. Jeg sitter her og bygde, og jeg minnes bare at jeg ble vekk. Jeg var vakt natt, og jeg var lotter, og jeg føler godt at alt rommet er, og jeg brester, hvis jeg er. God damen er jo nærværende. Jeg er nok ikke forklaret. Det kom igjen, så kommer det noe med oss. Vi får ikke kontakt med Gud. Jeg var helt ung med dem, så minnes jeg ferdig for morgen etter vaktene, samme rom, nærværende enn inn i rom, eksplosivt. Og så vaktene så veis. Vi ferdig i skolen, og da følger jeg meg inn i bussen, da følger jeg meg inn i kommunskolen, da følger jeg meg inn i klasseværelse, da følger jeg meg. Jeg får ikke kontakt med Gud. Jeg tror jeg har vært nok snakk med jøkken min løy. Jeg har nekket om kjelen og hatt jeg som alt ikke atro. Jeg har lurt at jeg connecter deg med Gud og sjåa. Det er sammen med jeg. At det er en løyt ikke vil være flott. Nei, at jeg som alltid hundt var oppe, det handler om løyt. Takk for at jeg fikk kontakt med Gud. Vi var, Gud ble parter akkurat søv, ikke meint? Han kom nyere, ble parter akkurat søv, han døg inn. Og til at vi, han kom for å gjøre akkurat veien atter til ferien, skaper han. Fleste mennesker miste han, miskontakten. Gud ble mennesker der søtter. Gud ble færre stoffer. Gud ble drømme fotvann et eller annet. Til fri å oppleve, vi får fulle et eller annet som vi har mist, ikke meint? Det snakker man ofte om andre enn tomlegger, enda innan grænskjelig, det snakker man om andre enn tomlegger, mennesker for oss attempt. Løyv er meningsløst, du kan nå hva alle malene er løyv. Du kan vinne alle rukta mot hava, alle populariteten mot hava, men et lunch of her tomlegger er her, vil du løyv for fudge. Jeg tror jeg rukva til jeg selv var. Jeg rukva til enda stoffen. Men det tomlegger er her, vil løyv ikke nøktant. Mennesker være skapt atle, er konnekt opp etter. Det er godt. Og Jesus kom fyrir at gjøre noe.
Og da måler jeg den hele morgen. Jeg kan ikke bedre. Jeg får samme imot. Det er det som alt livet snur seg om. Det er det som alt snur seg om. Det er samtidig god tid. Guds nærmere, og ikke annet må jeg si. Det er det som alt snur seg om. Du kan missa alt det som livet. Alt som er. Hvis du nærmere meg, så har du alt. Alt som livet snur seg om. Ok, jeg skal enda vise her. Og du får kanskje hjelpe om, men ikke rekker fra deg. Connect opp etter. Fær heim, legg deg knøy, sin grunn på kommende på liv. Og hvis lærer deg, vi må gjøre dere sin, vi har alltid gjort ting som får dere med å komme sammen med Gud. Ta meg vekk. Og hvis jeg vender meg fram med noe løyve, det er løyve som ikke samser, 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 og hvis jeg vil gjerke, og det gjerke så er det endre for dere. Jeg synes det er til logisk, og det er mest bare at Gud selv kommer inn. Ok? Gud kommer selv inn,